Hei, har du lyst til å søke på Nordhordland Folkehøgskole, men du lurer på hvordan vi har det her? Vel, la meg ta deg med rundt på skolen. Første stopp da dagligstua. Her har vi alt fra helgeopplegg til daglige aktiviteter som kortspill, brettspill eller bare å lese en god bok. Skolen har også sin helt egen svømmehall, som du kan bruke når du vil. Her har vi da gymsalen. Her har vi alt mulig utstyr til all mulig sport. Her har vi da matsalen. Det er her du kommer til å spise alle måltidene dine. Og det fine med vår matsal er at vi har varme og sjølelementer rett inn i disken. Så selv på din andre porsjon, så kommer du til å få varm og god mat. Neste sted på denne turen da kosekroken. Her har vi biljardbord og bordtennisbord og masse sitteplasser til kortspill og mange andre aktiviteter. Velkommen til Kaffe Under. Noen dager her så har vi mulighet for å kjøpe bakverk som noen av elevene har lagd, og du har også mulighet til å bli med på et baristakurs, hvor du kan lære deg å brygge masse forskjellige typer kaffe. Vi har også mange forskjellige utefasiliteter, som for eksempel vår helt egen kunstgressbane. Her det et vanlig dobbeltrom, og hvert eneste rom på skolen her har et bad med toalett og dusj. Siste stopp da trenings- og crossfit-rommet. Her kan du komme og trene når du vil, hver dag, helt gratis. Så, om våre fasiliteter har overbevist deg, gå på skolen.no og søk nå.